Audi Q8 har adaptiv luftfjæring som standard. Og som dere ser, her et stort og rommelig bagasjerom. Og for å gjøre det ekstra enkelt å lesse inn og ut varer, så trykker vi på en knapp på venstre siden. Vi senker bakparten på bilen, og vi får en langt enklere innlasting. Når vi ferdig, har vi to valg. Vi trykker på tasten over, hever bilen opp til normalnivå igjen, eller at du setter deg rett inn i bilen og kjører videre, og alt tilpasser seg automatisk.